revet av ungdomsskolen hvor jeg selv gikk i tre år. Jeg skal være en hemmelig vikar for 8. trinn. Og jeg er da en av 10 heldige som får være ambassadør for UNICEF sin TV-aksjon i år. Så det derfor jeg her, så følg med. Ja, hva føler du nå? Nå har jeg blitt foredragsholder. Jeg har blitt nettopp utdannet. Fått meg en mygg. Svær mygg, eller hva man kaller det. Og så er det mygg? Mygg. Litt svær mygg. Jeg begynner nærmere å komme igjen og holde på. Det har jo et helt... Hva kaller man det? Amfi. Ja. Og jeg har kaffe i meg, og jeg drikker aldri kaffe, men jeg bare er nervøs og trøtt, og dette blir gøy. Ja, jeg er litt nervøs. Jeg må bare teste at det fungerer. Kjenner du noen av de elevene her, eller? Lillebroren min, og jeg kjenner vennene hans. De kjenner jo deg. Det er veldig hyggelig, men jeg er veldig nervøs for å se hvordan jeg sitter her. Og så, jeg liker å prate om alt det som skulle sa. Jeg synes det er veldig viktig sak å fremme, og vi i Norge har det så bra. Så derfor synes jeg at Norge, et av Norges, eller verdens da, rikeste land, kan i hvert fall bidra litt grann. Vi kan starte med å vise en film, så du får et lite innblikk i hva jeg skal snakke om da. Og så skal vi ha litt leker og litt sånn kos og litt der, så da hører jeg ikke helt. Ja, det er jo litt annet hverdag enn vi har hatt til. Er det noe som, altså jeg vet det er veldig skummelt. Jeg vet det er skummelt å kanskje si noe nå. Anna Piper er noe nå. Vi i Norge har tilgang til mye mer variert mat. Han jobber, han måtte flytte for å gå på skole, fordi der hvor han gikk på skole, der ble bomba eller forlatt. Hvis ikke dere vil si det til meg høyt, så kan dere jo snakke med sidemannen om hva dere tenker om hverdagen til Idrissa. Det stråles. Så gjør vi det. Må. To og to sammen. Dette er bra. Jeg liker det. Hva har dere sagt? Jeg lurte på om det var noen som hadde lyst til å rekke opp handen og fortelle hva de hadde lyst til å bli. Ja. Meg? Ja. Jeg får bare begynne på en butikk eller noe. Begynne på en butikk. Har du ingen drømme videre i livet, liksom? Må du virkelig vil bli? Ja, men det er helt greit. Er det noen andre som... har en drøm om å bli noe? PC-ingeniør? Ja, men tror du at du trenger en utdanning for å bli det? Ja. Er det noen andre som... Er du i hvit t-skjorte? Ja, hei! Hei! Hei, det er bare jeg vil bli. Ja, jeg blir voksen, ja. Det er et bra svar. Pilot? Du må også ha utdanning for det? Ja. Jobb, og for å eie seg resten av livet, tjene penger, forsørge familie. Men som dere ser, så er det ikke alle som har muligheten til å gå på skole. Og jeg har hørt at dere skal gå bøssebære, er det sant? Skal dere gå rundt og bøsse, eller? Men det er veldig bra. Uansett hvor mye du tjener inn, uansett hva du velger å gjøre for å bidra, så er det i hvert fall en liten del, og uansett alt hjelper. Uansett hvilket land du kommer fra, uansett hvilken hudfarge du har, familie, alle er mennesker. Slutt med alle tankene, alle fordommer. Derfor synes jeg det er viktig at... Vi bruker
bruker 3 timer av en dag da på å gå og samle penger til de som virkelig trenger det. For Norge er et av de rikeste landene, som jeg har sagt, og vi har mye mer enn det vi trenger. Og nå snakker jeg ikke som for alle, for jeg vet ikke hvilken situasjon alle er i. Har du 1 krone på kortet, så hjelper det. Og du må ikke tenke at selv om jeg ikke har penger til å delta, så hjelper det å snakke om det. Det hjelper å spre budskapet at folk har det ikke, som oss i Norge. Og vi alle er mennesker, og vi alle burde samarbeide og få et bedre liv og bedre verden sammen. Eller skal vi gå videre til leken? Ja! Denne leken er kanskje litt barnslig for noen av dere. Kanskje dere tenker at herregud, hva teit kommer du og skal gjøre dette her? Åh, det kunne vært barnlig. Men alt i alt, og til slutten, så viser jeg en veldig fin ting som du kommer til å se. Adrian og Håk med Øssel Gjønnen-Tobben. Ha bra jobba!